Takk, president. Nei, jeg tror Senterpartiordførere, like lite som Høyreordførere, gleder seg over å innføre eiendomsskatt. Jeg bare konstaterer at det også er mange Senterpartiordførere som har måttet innført eiendomsskatt, men også at vedtakene om det ble fattet da det var rød-grønn regjering i landet. Jeg ba om ordet, president, for å gjøre en korrigering, som er ganske viktig for protokollen sin del. Jeg kom i skade for i mitt forrige innlegg og blandt sammen to tall som ikke er helt uvesentlig. I min kommentar til Navarsetes innlegg, eller hvor jeg varslet om at, sa at kommunalminister Navarsete hadde varslet en vekst i kommunens frie inntekter på 1,25 milliard. Det skulle være 1,25%. Men da er det rettet. Poenget står seg imidlertid likevel. Det er faktisk slik at det var fortsatt en lavere vekst i de frie inntektene enn det vi legger opp til nå. Og den gangen så møtte Navarsete kritikk fra opposisjonen med å si at opposisjonen bedrev klagesang. Så poenget står seg, men jeg beklager, president, at tallet ble feil.